Sweep. Og vi har egentlig tenkt oss å lage part 1 og part 2 til FM som kommer ut, som heter Kaila Up Sweep. Men vi droppet part 2 kun for at vi skulle vise dere part 1 i dag. Da blir det mye parts, så du får se om dere henger med. Alright? Cleanse myself once again.
more time down again. Oh. Let me invite you to the stars.